Hei, jeg heter Martha. Jeg har skrevet noen historier som jeg skal få lov til å dele med dere i en del videoer som kommer fremover. Det er selvopplevde historier fra virkeligheten, i hvert fall nesten. Og jeg synes det er veldig hyggelig å få muligheten til å dele historier med dere i en tid der det er litt vanskeligere å dele opplevelser med andre. Jeg håper at dere liker dem, og den første heter Sjokolade. Morfar hadde tynn kropp, store bukser med press i og lommene fulle av sjokolade. Det var så mye sjokolade der at han måtte passe seg for å stå for nært peisen. En gang hadde han glemt det, og to elver av smeltet sjokolade hadde rent ned buksebeina. Heldigvis gikk han alltid i støvler, så det var ingen som så det. Vi hadde ikke sett ham spise sjokoladen selv. Morfar spiste bare brødskive med hvitost og eple på, eller fiskekake som han hadde laget selv over steikepanna i kjelleren. Dem var så gode at han sikkert kunne solgt dem, og det gjorde han noen ganger. To varme fiskekake mot en kald melkerull. Av og til pekte han på lommene sine. Rasjon, sa han. Kan aldri vite når det blir orkan eller streik eller krig. Ja, da skulle ikke han være den som satt der uten noe godt til kaffen. Han hadde gått i den fella en gang før. Hadde bare hatt rips i lommene da Blykjer seilte inn Drøbaksundet. Det ble 5 tunge år, sa han, aldri mer 9. april. Av og til fikk vi smake. Vi visste at vi ikke måtte spørre først. Hvis vi var heldige, stappet morfar en sjokoladebit i munnen på den som satt nærmest.